Jeg tenkte jeg skulle treffe midt imellom dere. Jeg er den første dere redda i år. Han har en god tone med målvaktene i Ålesund. Kai Lennart Alnes har levert handsker til toppkeepere i mange år. Sykkelvingen, som produserer sitt eget merke, KLA, i Pakistan, er ofte tett på de lokale eliteseriemålvaktene. Altså, nytt vær, jeg lurte litt på hvordan det er når det er tørt, da, kontra vått. Jeg liker å fukte dem litt, da. Og hvis det er alt for vått, så liker jeg på en måte å tørke det. Så liker jeg å ha dem på en eller to trening før match, for da føler jeg får det litt av hinne på det. Ja. Så, men jeg tror vi alle er godt fornøyd. Ja, tre keepere i Ålesund, og alle tre med dine handsker. Hvor er det å se dette her? Ja, det er jo kjekt det for en sunnmøring, da, at det er lokale brukere. Så det gikk jo noen år før vi fikk til det, da. Nå sverger flere av spillerne i Eliteserien og Obos-ligaen til sunnmøringen sine handsker. KLA har levert rundt 25 000 handsker siden oppstarten. Og den tidligere målvakta har hele tiden med seg egne erfaringer i produktutviklingen av nye modeller. Da etter jeg sluttet som aktiv keeper selv, så hadde jeg gått og tenkt litt på at de handskene jeg fikk med klubben da, som materialforvalteren kjøpte, da jeg synes det varierte i kvalitet. Det var av og til kjempegode handsker, og av og til veldig dårlige handsker. Så jeg tenkte, det må jo gå an å lage noe som er stabilt bra. Og jeg har prøvd KLA i flere år, i flere perioder tidligere. For min del handler det først og fremst om kvalitet. Og de siste 3-4 årene så synes jeg kvaliteten er kommet opp på akkurat samme nivå som Adidas, Nike og Ullsport som jeg har spilt med tidligere. Så for meg handler det vel så mye om kvalitet, og så er det bare ekstra bonus at det er kortreiste keeperhansker. Nei, først og fremst grepet da. Så er det jo litt sånn smaksak hva man liker også. Sånn som den grønne her, den har sånn en typ litt sånn antiskli på innsida. Mens du ser Andreas har den oransje som ikke har det. Ellers så de har handskene like, da. Men så er det små forskjeller sånn som det. Så ser du at en og... En og han har helt svarte handsker. Ja. Hvorfor det? Det trenger ikke du så godt grep. Jeg liker en svaget handsker. Det synes jeg bare ser bare så mye kult ut. Og disse her de er perfekte for meg. Jeg følte bare den... Ja, det er den. Altså, den beskriver også på en solhjelp min, altså den som... Sunnmøringen ser de fleste av OFK sine kamper, og innrømmer at det er noe han følger ekstra godt med på under kampene. Jeg ser jo veldig, altså samme hvor fotballkamp jeg ser, så ser jeg på, mye på keeperne. Og så blir jeg av og til litt frustrert over ekspertene i studio som ikke har peiling på keepere. For det er jo, jeg mener av og til keepere får skylda for baklengs som de ikke har ansvar for. Og så er det av og til kanskje ting kunne vært gjort annerledes som ikke disse ekspertene ser. Så det ser jo han hvis han er en gammel keeper. Her så du de to keeperne som har delt plassen mellom dere broderlig i år. Slopp inn 46 baklengs. Går det an å skylde litt på håndskene? Nei, det tror ikke jeg. Jeg tror det er mer ferdigheten og det er lagens sammensetninger som er skyld i de baklengsmålene som vi har blitt enige om. Nå angriper vi sammen og vi forsvarer sammen, så jeg vil ikke skylde på handskene. Nei, du da Gud, men du har jo prøvd en del handsker som sier sted opp igjennom. Hvor mye av handskene er ditt arbeidsverk? Hvor viktig er handskene? Handskene er utrolig viktig. Det er jo vel så viktig som sko for vår del. Bare sånn for å besvare litt av det som Andreas var inne på, så er vel ikke mange av de 46 baklengsmålene som har gått imellom hendene våre akkurat. Så det er nok ikke der skoen trykker eller handsken om du vil, for veldig artig. Men nå har vi produsenten av handskene. Nå har vi hentet produsenten av handskene her. Er det noe spesielt dere kunne ønske dere av design, farge, utforming av handskene? Nei, jeg er tipptopp fornøyde, så ikke noe annerledes enn det de har nå. Og vi har en god dialog med Kaja, så vi er godt fornøyde. Oransje og blå handsker? Fargen, det tror jeg det mest er noe som bryr seg om her. Han er litt mer ungdomlig og litt mer opptatt av stil, både på og utenfor banen enn meg og Andreas. Vi har unger og kvinnfolk, så det er ikke så viktig for oss. Nå kan du si, hva er det muligheter for deg å pimpe handskene sine? Kanskje en nok vil pimpe deg mer enn de to andre karrene? Altså, det er jo disse fordelen med at vi har mye lokale keepere, da, at vi kan få tett feedback på ting. Så vi har jo også keepere rundt i Norge som gir oss feedback på handskene. Vi har noe som vi kaller ambassadører, KLA-ambassadører, som hjelper oss i produktutvikling. For det er jo
10 år siden jeg stod i mål, over det også. Så det er litt sånn, noen ting som har forandret seg litt, så det er veldig nyttig for oss da, å være nær, blant annet disse her som spiller så høyt oppe da. Har du sett mange OFK-kamper i år? Ja, jeg har sett det på TV-en, ja. Jeg har prøvd å få tak i billett, men det er jo bare 200 som slipper inn da, så det er ikke mulig. Du, jeg har sett det på en del kamper, så spytter du i handskene. Hva greie er det blant keeperne? Jeg vet ikke, det har samboeren min spurt om også, hva i alle dager det ser så ufyselig ut. Men det har ikke noe med handskene, og det er mer en vanesak. Og jeg har prøvd å... Jeg kommer ikke til å gjøre noe med det heller, for nå har jeg ikke så mange år igjen av karriere, at det er ikke vits å endre på det nå.